Ladies and gentlemen, only one PerVervik! Hey, what is this? Det er bare at vi kjente folk. Jeg har 2397 venner på Facebook. Jeg ser bare to her. Men ok, det er jo ikke ekstra stjerner. Men vi skal få lov å gjøre, eller jeg vil bare gi et kompliment til Eivind. Vi skriver snart oktober, og det er kun to artister som har solgt ut konserthus i år. Og det er han Berner og Eivind Kjærelse! Ok, spill opp på meg! Jeg har en sang av Arne Holm der. Time I told you I need to hold you, but I don't know where I should start. See, I'm known forever between pain and death. When heroes will fall from the stars, they carry you straight to my heart, 'cause you leave me